Nå driver jeg og pakker for et uvisst antall dager. I dag skal vi dra på en sånn ordentlig blåtur. Vi vet ikke helt hvor vi skal, hvor lenge vi blir borte. Første stopp som vi vet om, det blir i Oslo, hvor vi skal sette fra oss vår lille firbente venn, som ikke skal få være med på denne turen her. Og så neste stopp er på Espa, på hytta til faren min. Det har vi avtalt at vi skal stoppe innom der. Men utover det så har vi ingen anelse om hvor vi skal og hvor lenge vi blir borte. Det er ikke meldt sånn voldsomt fint vær, så vi ser an. Men vi elsker å bare dra og på eventyr uten planer og bare leve i nuet. Det passer best for oss. Så bli med. Nå skal jeg bare pakke ferdig bilen. Skal jeg lage en blåbær-smoothie først, så vi har litt i magen, og så drar vi. Sånn. Da drar vi. Ja. Oi, jeg står topp. Sånn, nå ordner det seg likevel. Nå ordner det seg. Nå er vi på hytta, på Espa. Litt drikke. Kaffe har det vært sånn. Nå skal vi få litt underholdning her. Ja. I fjor så gikk ikke dette her veldig bra. Ikke denne. Nå er det en trykk på bordet. Det gikk bra. Geir, jeg tror han har et par tilfeller med... Ja, ja. Med... Takk, takk. Med litt sånne hyggelige episoder. Og, ja. Ja, ja. Litt på bilkjøring. Det er ikke så hyggelig akkurat det der da, men... Det er riktig bilkjøring, ja. Jeg får fortelle da. Hva skjedde? Du må ta med brusen her, ok? Jeg kan det, vet du. Ja. Ikke filmen, ja. Svarte forening til å forsyne deg. Jo, da. Sånn. Ta-da-da-da. Jeg er... Her skal du være god på det. Skal vi hive oss litt boller? Det gjør vi. Ja, det blir godt. Sånn, da har vi satt kursen fra Espa, og hvor ferden går videre nå, det vet du vel ikke, kjære Geir? Nei, hvor vi havner, det er ikke godt å vite, altså. Det kan være at vi havner hjemme igjen. Kanskje vi er hjemme igjen i kveld? Det kan ha skje. Vi kan havne i Valdres, eller Aurland, eller Blom, eller ja. Sogndal, eller... Ja. Vi får se. Og i natt så blir det vel å campe i bilen, eller? Ja, hvis jeg skal kjøre, nå har du kjørt hele tiden, og hvis jeg skal kjøre, så blir det å kjøre nå om natta, ja. Da blir det å kjøre i natta, ja. Jeg tror jeg må sove litt, ja, da. Ja, det gjør det. Ja, ja. Nei, men... Vi ser hvor vi ender igjen, eller hvor vi... Klokka er cirka 1:30 på natten, og vi har kommet til Dokka, eller i nærheten der, tror jeg. Vi prøver å sove litt. Sove i bilen er ikke det mest behagelige, da, men det går fint å ha med dyne og pute, så... En natt i bilen, det går bra. Litt hvil, og så kjører vi litt, og så hviler vi litt, og kjører litt. Litt sliten akkurat nå, men det kommer seg. Da drar vi med bilen full av mygg. Og så blir det kanskje ikke bil neste natt. Vi vet jo ikke hvor vi havner igjen neste natt, så vi får se. Kanskje vi ligger hjemme. Nå har jo ikke jeg sovet akkurat i natt. Men, nei, du har ikke sovet. Jeg tenker jeg skal det. Vi stopper et stykke på veien til, vi. Vi stopper tre steder. Nå sover vi. Ja, nå sover vi. Ettersom vi likevel var i nærheten, tok jeg en liten avstikker til Åsligrenna, som er et sted vi har sett på TV. Med regn og gråvær ble ikke inntrykket helt som på TV, men likevel et veldig fint sted og flott natur.
aner vi litt blå himmel. Kanskje vi finner solen? Og ja, vi fant solen. Været ble bare bedre og bedre etter hvert som vi kjørte oppover mot Filefjell. Litt av et kunstverk, Borgund stavkirke. Den ble bygget omkring år 1200 og regnes som den best bevarte stavkirken fra middelalderen. Virkelig flott og verdt et stopp på veien. To frie, kreative sjeler på landeveien, helt uten sans for fastspikrede planer. Men etter hvert som vi nærmet oss Lærdal, ble det ganske klart at det var der vi ville tilbringe tiden til neste dag. Da er det kjekt med apper som for eksempel hotels.com. En varm dusj og en god hvil i en myk seng er å foretrekke. Det må jeg innrømme. Merker godt et døgn på farten i en liten bil. Det var ifølge hotellappen et ledig hotellrom, og det ble bestilt ca. 30 minutter før vi ankom Lærdal. Helt perfekt. Hofslund Fjordhotell var et utrolig charmerende og fint hotell. Det var helt fantastisk å hvile med verandadøren åpen, og den nydelige hagen, det hvite stakittgjæret, fjorden og måkeskrik rett utenfor. Jeg vet en
Og jeg vet en seter er en kjent barnesang for mange av oss. Margrethe Munthe skrev den her på Anestølen i Sogndal. Anestølen er en plass jeg kjenner at inspirasjonen og kreativiteten virkelig kan få fullt utløp. Her mellom høye fjell og krystallklart vann. Og jeg tror jeg kunne sittet i timesvis og bare studert geitene. De er så sosiale, nysgjerrige, rare og helt ubeskrivelig søte. Se for meg hvor eventyrlig vakkert det er her, når solen skinner og himmelen er blå. Det er ikke siste gang jeg er her på Anestølen. Dette er jo nesten som tatt ut av eventyret De tre bukkene med Bruse. Jeg hadde kun tatt med helt enkelt kamerautstyr, men geitene syntes det var svært så spennende likevel. Vi var heldige med nok et rom på Lærdal Hotel. Skulle ønske jeg ikke trengte så mye hvile. Det er så mye jeg heller vil gjøre og oppleve. Men det er utrolig hva en liten hvile gjør. Lærdal er et perfekt utgangspunkt for flere steder å besøke. Flom for eksempel. Og tok med seg deler av veien og ut i fjorden. Det tror jeg nok det.
Lenge siden vi begge på hver vår kant har kjørt Flåmsbanen. Det fristet med en ny tur så vi kunne kjøre sammen, vi to. Neste gang vi her blir vi med på det som en av verdens vakreste togreiser. Tiden strakk ikke til denne gangen. Det skal ikke mer til enn en planlagt middag på Hotell Lærdal til et fastslatt klokkeslett, før nivået av angst øker. Med en gang noe fastsatt frem i tid, mister jeg følelsen av frihet. Jeg trenger å være helt fri til å leve her og nå. Heldigvis vi helt like, også sånn, Geir og jeg. På retur fra Flåm tilbake i Lærdal hotell kjørte vi innom Aurland og skulle så veldig gjerne kjørt veien over Aurlandsfjellet. Vi hadde et klokkeslett å forholde oss til, og turen over Aurlandsfjellet ville tatt litt for lang tid. Derfor snudde vi og kjørte den andre veien tilbake. Vi får kjøre over Aurlandsfjellet neste gang vi her. Middagen på Lærdal hotell var selvfølgelig kjempegod, og den kan virkelig anbefales. Ferden gikk videre ned fra det utrolig vakre Sognefjellet, gjennom Lom og videre mot Vågå, der vi bestemte oss for å bli til neste dag, på hotellet Villa Vågå. Thank you.
hjemme igjen etter en helt fantastisk fin tur. Vi begge enige. En sånn tur skal vi gjøre mange flere ganger. Det utrolig befriende å bare reise ut fra gårdsplassen hjemme og la det som faller oss inn der og da vise vei.